I fjor så ble det gjort en undersøkelse, og det viste at i skoler så er det veldig lav kompetanse på søk, både blant elever og lærere. Så er det litt hvordan du jobber på biblioteket her ved Universitetet i Agder, og hvordan oppfatter du nivået nå? Og har du noen råd, noen gode tips? Her på Universitetet i Agder så er det jo, da er det jo fra 19 år på en måte oppover, så det er kanskje, da har de kanskje gått ut av skolen og kommet her. Og jeg tenker at det er mange som er flinke til å søke. Men de som vi møter i skranken er jo kanskje de som ikke er så flinke, så er det de som spør om hjelp til hvordan finner jeg den boka, hvordan gjør jeg det, hvordan gjør jeg det. Så det er på en måte litt sånn vanskelig å si hvor flinke folk er til å søke eller ikke. Altså, jeg synes at folk er ganske flinke til å finne fram i bibliotekskatalogen vår, og går og finner ting på hyller og sånn. Og så viser vi det jo litt hvordan de søker database da, etter forskjellige artikler og sånne ting da. Men ofte er det jo noen som har kommet med et sånt åpent spørsmål, at de skal ha noe om for eksempel helse, eller de skal ha noe om bedriftsøkonomi, eller de skal ha noe om Jan-Erik Vold, eller... Ja. Og så må man på en måte begynne da fra null. Hvordan går vi nå fram for å finne dette? For å finne ulik type stoff om dette emnet. Finner du fram leksikonet? Det er det å finne fram store norske leksikon som vi har på hylla bak. Og så, vær så god, her er alt du trenger å vite om, Jan Egvold. Og så var det jo kanskje litt mer før, ikke sant? At du kunne kanskje bare komme og finne en bok som bibliotekar da, og så, her er alt du trenger å vite. Men så er det på en måte en helt sånn ny verden da, ikke sant, i forhold til digitale mediene. Så nå må vi på en måte begynne med en sånn slags søkestrategi. Så hvis noen skal finne noe, for eksempel noe om Jan-Erik Vold, så er det kanskje lurt å bare google litt. Altså begynn da med en søkemotor, og bruk gjerne Wikipedia. Kanskje får du jo lenke inn til andre typer oppslagsverk, eller så kan du gå inn på våre nettsider og så se deg i Cappelens leksikon eller i Stornorske leksikon, og se kanskje ulike typer tekster, så små oversiktstekster opp mot hverandre. Og når hun søker på Google, så får hun kanskje oversikt over noen, noen fagfolk på emnet. Kanskje får tips om noen bøker som finnes om dette. Så det er en veldig sånn, fin måte å brainstorme litt på. Å være på nettet. Ja. Så du nevner både Google og Wikipedia. Ja. Altså ofte så er det jo, og det er jo kanskje det som mange sier når jeg prater med lærere i skolen, så sier de, ja, så skal på en måte elevene gå på nett, og så skal de finne noe. Og da går de jo rett på Google, og så er det den første lenken til Wikipedia. Og så har de funnet det de trenger. Og det er jo ofte de sånne problematikken her. Så jeg tror kanskje det å jobbe litt med søkestrategi er viktig. Og så er det Google og Wikipedia en veldig bra måte å starte et søk på. Men det er ikke der på en måte du går for å finne de ordentlige gode kildene til informasjonen. Du kan få en oversikt der, og du kan få noen ideer der, og du kan selvfølgelig bruke dette definisjonen og sånt, på en måte sånn innfallsvinkel til noe. Men for å virkelig sette seg inn i et emne, så må du rette på papir nå. Det er jo e-bøkene, eller disse lesebrettene begynner jo å komme nå, så at du kan lese på en måte litt sånn digitalt og få en sånn papirfølelse. Men det å lese på skjerm er på en måte noe annet enn å lese på papir. Det tar jo 5 ganger så lang tid å lese på en skjerm som å lese på papir. Og ofte er det jo på en måte litt sånn ut etter å klikke, og du leser på en litt annen måte. Så det tror jeg jo kanskje at elevene må ha en forståelse for, eller at man da kan prate om dette. At det da, og det sier vi til studentene, hvis du skal finne noe ordentlig om dette, så må du, da må du leie deg til bøke. Og da er det noe som heter et slags sånn totrinsmodell da. Så du sier, begynn med Google, men så over da til å søke da i en bokkatalog, for å finne frem til bøke om dette. Men da kan du jo kanskje ha funnet gode ting å søke på, forfattere og forskere og sånn, når du da skal over i en bokkatalog. Og da for studenter så er jo det BIBSYS. Men for elevene så går det vel an å gå inn på nettsiden til Folkebiblioteket, der de er, og så søke da etter bøker. Og det er nok flinke, elevene ganske flinke til å søke, det kan de jo, ikke sant? Så, men det er jo da å finne noen idéer først, og så går jeg i en bokkatalog og søker etter bøker, det er en god idé.